Med dette integrerte kjøle- og fryseskapet får du et romslig og ikke minst energivennlig skap til familien på cirka 3-4 personer. Denne modellen har en praktisk innredning med 4 hyller og en stor grønnsaksskuff i kjøledelen. I frysedelen får du 2 store fryseskuffer og en mindre bakke, som er spesielt god til isbiter og lignende. Det kan være veldig tidskrevende og kjedelig å bruke en hel dag på å avrime fryseren, og derfor bør du bruke den hjelpen du kan få. Med denne modellen slipper du å tenke på å bruke for mange krefter selv, for modellen er utstyrt med low frost. Low frost vil minske rimdannelsen og gjøre avrimningen mye enklere. Hvis du vil være sikker på at matvarene dine får den helt rette oppbevaringen, kan du glede deg over den elektroniske temperaturstyringen, som gir deg mulighet for å kontrollere temperaturen veldig nøyaktig. Den ventilerte kjølingen gir også en jevn temperatur i alle skapets hyller, så du slipper å tenke over hvor du plasserer maten din. Husk for god ordens skyld å sjekke om det er plass til skapet hjemme hos deg. Og er du i tvil om noe, så sitter vi alltid klare ved telefonen for å hjelpe deg.